kontroll. Det eneste du har er dette. Kattegutt! Dette er fryktelig. Se på den lille pusekatten. En krympa, to igjen. Etter dem, ninjalioner. Vi trenger en maskin til å gjøre meg store. Det er stemmen din. Den er så pipende. Vi hjelper deg. Jeg trenger ikke hjelp. Jeg fanget i en liten kropp, men jeg er fortsatt en stor gutt, og jeg kan bevise det. Superkattefar! Ninjaloner. Jeg vil ikke danse. Men du blir så fin som en dansende liten pysjalino. Planen min er genial. Ikke så genialt som å overta hele verden. Klart det er. Har du sett den dansen? Ja. Den er god. Men når jeg har overtatt verden, kan jeg gjøre nøyaktig som jeg vil. Supergekko kamuflasje. Men hvorfor vil du gjøre noe annet enn å se på dette? Jeg har deg, kattegutt! Og jeg har deg også! Slutt å glo, ninjalinoer! Etter dem! Trykk på i-en her for å se flere av Disney Juniors morsomste videoer på YouTube.